Riksvei 1 og riksvei 50 ble i 1965 slått sammen til E6. Og riksvei 1, det var strekningen opprinnelig fra Oslo til Kornsjø, fra rundt 1950 fra Oslo til Svinesund. Nå skal vi ta en tur med veteranbiler på gamle strekninger mellom Prestebakke og Kornsjø, hvor det har vært mange veiomlegginger. Ring Berisud. Jeg står og filmer her når jeg må ringe om litt stund. Nei, det kom jo en helt moderne bil og ødela der. Ja, så det. Jeg fikk veldig speil.